Ja, velkommen til livesending med NDLA. Vi befinner oss her i Kahoot, dette grønne rommet, hemmelige grønne rommet som er i sentrum av Oslo. Og Vibeke, du har jo stått opp tidlig i dag. Ja, litt tidlig, sånn i 5-10 år cirka, men det går bra. Det er jo sånn, man må jo gjerne tidlig opp når man skal gjøre det best mulig på eksamen. Ja. Og det er eksamen som er tema i dag. Vi håper å kunne gi dere nyttige tips og noen råd, og forhåpentligvis kanskje vise dere noen fagstoff som dere trenger for å lykkes godt på eksamen. Men for at vi skal spisse det mest mulig mot den situasjonen dere er i, så har vi lyst til at dere skal være med oss på en liten Kahoot, en survey, altså spørreundersøkelse heter det vel på norsk. Så vi starter da med en liksom spørreundersøkelse, der vi også får på en måte inn litt svar fra dere underveis. Og så kommer vi til å komme med litt tips da, rundt de forskjellige spørsmålene vi har opp. Og så, litt etterpå, så kommer det også en Kahoot-konkurranse, der det blir litt forskjellige premier. Mulighet til å vinne sånn layback. Og, ja. Litt sånn. Layback er liksom, det er 2017 svar på sakkosekken, når jeg holdt på til eksamen. Ja. Vi kan få opp koden på skjermen, sånn at det lukker dere inn der. Det er altså en liten service, så her er det ikke riktig galt, det skal være bare det du tenker. Det er det vi er ute etter. Så hvis du går på PC-en eller mobilen, eller bare du er på nett, hvis du går i nettleser, gå inn på kahoot.it. Og dere har, noen av dere har kanskje følt med gjesten vår i dag, og dere så kanskje når hun prøvde å få luft i denne her leibeggen. Litt trim skal det være. Ja. Men, vi får besøk av helsesista. Mm. Hun dukker opp når du minst venter det, suddenly. Ja, vi har gjemt henne under bordet. Inntil videre. Liksom, men plutselig, det er jo litt sånn som eksamen. Plutselig, så kommer han. Når du minst venter. Nei, ja. Vi har jo med oss tale i dag for at hun skal ordne være med å gi litt sånn gode råd, for det er jo gjerne sånn trodde eksamen at det er, og er det jo sist innspurt der dere skal vise hva dere har lært gjennom hele året, og da er det gjerne litt andre ting også en kan gjøre enn å kun pygge, som kan gjøre at dere får vist frem den beste siden dere ser, kanskje. Og så er det sånn at dere kan sende inn spørsmål, og det kan dere gjøre på Snapchat til endela.no, eller på Instagram, det er endela_no, eller så kan dere bare skrive i Facebook-feeden, så har vi en kar fra Skien, som heter Knut Inge, som sitter rett her. Han får dere sett plutselig også, han skal gi noen gode tips til dere, så her vet du. Der dukker han opp. Knuden! Så bare still spørsmål underveis, så skal vi prøve å svare så godt som vi kan. Vi får kanskje ikke svare på alt, men noe vil vi kanskje kunne svare på etterpå, eller så kan du følge oss med på Snapchat og sosiale medier etterpå. Ja, så ser vi at vi har over 115 inne i systemet allerede, så jeg tror kanskje vi dundrer på. Det er mulig å koble seg opp underveis, så tror jeg. Om du ikke har kommet deg inn, så kan du komme inn underveis. Og dette er bare spørsmål som vi ønsker svar på. Her er ingenting rett eller galt. Det er jo eksamensførebuing, så jeg tar på ny norsk. Ja. Da lurer vi på hvordan dere forbereder dere best til eksamen. Ja. Passer du på å lese masse, men også å ta pauser og gå turer eller trene? Ja, og det her, noen er jo kanskje sosiale og samler venner, så de kan lese og diskutere fagstoff med. Andre tenker at det kanskje det de trenger virkelig å slappe av, har utkvilt eksamen, så de er minst mulig å slappe av. Ja, og så er det jo noen som går inn i lockdown og stenger alt ute og leser masse de siste dagene. Mm. Jeg tror jeg kjenner meg litt igjen i den. Men her er det jo, som sagt, prøv å svare det du tenker.
Jeg likte veldig godt å snakke med venner, jeg, altså. Det synes jeg var bra. Fortell andre hva du kan. Det er liksom vinn-vinn situasjon. Ja. Da ser jeg at vi kan se litt på svarene her. Ja. Og der ser vi at lesing står i sentrum. Folk ønsker å lese mye, men også å gå turer eller trene. Så det er bare litt sånn kombinasjon mellom aktiv og litt sånn fysisk aktiv, i tillegg til det å lese. Da. Ja. Og takk for tilbakemeldingen, vi skal justere på lyden. Det var ja. Kahoot-songen som tok over her. Åja, er det? Ah. vi er et stille studio. Ja, som jeg hørte ikke det. Ja. Og spørsmål nummer to. Hvor høyt er trøkket når eksamen er rett rundt hjørnet? Er det sånn at du ikke merker noe trøkk? Det går så det går? Ja. Er du anspent, men føler likevel at du har alt under kontroll? Eller? Ja. Er du skikkelig stressa? Det er det mange som er, og det er mange som sender meg snapp, for eksempel, på helsesista og spør, hva jeg skal gjøre for å takle det stresset? Har du noen gode tips? Og, ja, jeg tenker sånn, det som skjer med hjernen da, når du er skikkelig, skikkelig stresset, det er at den kobles litt av, rett og slett. Så det er viktig å puste. Det er liksom regel nummer én. Bare ikke glem å puste. Bare puste liksom ut, blås såpeboble. Det er liksom mitt triks da. Eller drikk litt vann. Ja. Når du tar en slurk vann, og svelger, så blir du tvunget til å puste. Ja. Så rett før du skal inn, for eksempel, på eksamen, eller når du får oppgaven, eller rett før muntlig, så bare tar du noen slurker med vann. Og pust. Og pust. Så det var da trikset før vi skulle inn på livesending, og det var kallet vann. Ja. Kjenn at magen beveger seg, at du puster godt ned i magen. Ja, her er det ganske jevnt fordelt da, på svaret. Så noen er ganske avslappet, mens andre litt mer stresset. Vi håper jo det at, altså, det er jo viktig å tenke det at, ok, ja, det er jo en spesiell situasjon, og du skal jo prøve å gjøre ditt beste, men samtidig så, ja, det kommer dager etterpå også. Og, tenk hva er det du trenger for å roe litt ned? Noen trenger kanskje å, ja, jeg synes det er veldig deilig å gå ned til sjøen, for eksempel, og bare få litt ro. Så de dagene før, hvis du kjenner på stress allerede nå, og det er flere dager igjen, så bare tenk hva trenger jeg for å liksom roe meg ned, og klare å fokusere på det som er viktig, da. Nemlig det å forberede meg, og ikke tenke på, ikke la disse negative tankene til, og stress til helt overhånd, for da blir du lammet, og så bare er dette taklaket. Nå begynner jeg å pusse vinduet, eller å bake boller, eller noe i stedet for. Så tenk heller, hva trenger jeg for å roe meg ned og klare å fokusere? Ja. Og det vil jo kanskje være litt individuelt, sant? Altså det varierer fra person til person, hva du trenger. Så det gjelder å måtte tenke hva du liker best. Så. Ja. Og send oss gjerne spørsmål, der ser snap-brukeren vår der. Ellers kan dere også ta det direkte til helsesiste her, som er i gang med råd. Vi skal ha et nytt spørsmål også i surveyen vår. Du har fått eksamensoppgaven, og noen oppgaver de skjønner du ikke, mens andre er enkle. Hva gjør du? Trykker du til med de vanskeligste oppgavene med en gang, eller gjør du noen enkle oppgaver først for å komme godt i gang? Ja. Nå er det sånn at jeg må tenke selv, hva gjorde jeg? Det er jo... Man ser jo kanskje, man ser over alle oppgavene med en gang, da leser jeg kanskje fort over alt, og så bare, så ser man, så får man panikk, herregud, dette her kan jeg ikke, det har jeg ikke lest, og så får man helt panikk. Hva gjør du da? Det kan jo være litt lurt å starte med ting som du kan, først. Ja. For da kommer man i gang, sant? Altså, det er viktig å ikke stoppe helt opp, og... Så gå igjennom, lese over oppgavene, og hvis du ser at det er, yes, dette kan jeg, så begynner du med det først. Det er akkurat så lurt. Det er så lurt på grunn av det jeg sa med hjernen i sted, det er at når du er kjempestresset, så kobler liksom, det er akkurat som å skru av en bryter.
Så hvis du går i gang med den oppgaven du kan, eller det som du kan først, så kommer du, kommer man ordentlig i gang, og så plutselig så, ja, men jeg kan jo det, jeg har jo husket jo litt, eller det var jo det jeg leste, eller, ja, så... Mm. Og der ser vi det mange som bruker den strategien ja, super, at de på en måte går i gang. Og så er det jo lurt, sånn som her har vi på en måte tatt høyde for det i spørsmålene, men det å lese gjennom alt sånn at du får en oversikt over omfanget, det er veldig lurt. Selv om du selvfølgelig blir stresset for det kan virke veldig mye, så er det noe med å ha... Ja, det er jo dumt å bruke veldig mye tid hvis du... på to spørsmål, hvis du skal svare på 15. Så... Nei, men så flott. Vi tar spørsmål til. Og det, da er det sånn at vi lurer på med dette med feiler. Ser du over egne feil i prøver fra skoleåret som forberedelse til eksamen? Ok. Alternativene her er noen gjør det noen ganger, men ikke systematisk. Og noen har ikke tro på at det vil hjelpe, men neste alternativ er at du ikke gjør det, men... De oppgavene finner du ikke lenger. Eller, ja, du tenker deg at du har masse å lære av tidligere feil. Jeg har vært rundt og snakket litt med forskjellige lærere som jeg jobber sammen med, blant annet. Og dette her er faktisk et av deres beste tips når du forbereder deg til eksamen. Du kan gå igjennom, altså hvis du går igjennom og ser på tidligere tilbakemeldinger, så kan du på en måte finne ut av... Ok, hva er det du trenger å jobbe mer med? Da ser du hva er det du kan, og hva er det du trenger å jobbe mer med. Og du kan gjerne bruke det som et utgangspunkt og lage din egen huskeliste som du tar med deg. Når du tenker at dette her pleier jeg ofte å gjøre feil, og så lager du det til en huskeliste, og så går du gjennom dette her på eksamen da, etterpå. Har du noen tips her, Talle? Jeg skal ta og snike meg ut av bildet så du kommer nærmere mikrofonen, men har du noen gode råd? Ja, så kanskje ikke tenke så... Ja, tenk på de tingene, hva er det jeg kan gjøre bedre? Liksom, ikke tenk på at dette her har jeg ikke klart før, og dette kommer jeg ikke til å klare, men tenk at hva er det jeg kan gjøre bedre nå, da? Så ja. Å jobbe med de tingene, akkurat som Vibeke sa, gode tips. Lage en sånn huskeliste og sjekkliste. Og når du går igjennom og ser på tilbakemeldinger, og ser liksom, ja, hva er det jeg har gjort feil, så jobber du jo med det. Skriver du en sånn huskeliste underveis om hva ting du synes er vanskelig, så er det... litt sånn så hvis noen som altså de har sagt hvis du prøver å lage en jukselapp så trenger du den kanskje ikke fordi at du har brukt så masse altså når du skriver ned så lærer du dette her så det er heller å lage en huskeliste den har jo lov til å ha med seg litt på en del eksamener så ja, så gå igjennom ting og prøv å liksom være liksom bevisst på hva det er du skal du trenger å jobbe med da. På eksamensdagen så har jeg med meg sjokolade og frukt, vanlig liste, ingenting, energidrikk. Dette her er jo jeg som helsesøster veldig opptatt av, for det er sånn at det har faktisk litt å si hva man spiser, både i dagene før eksamen og på selve eksamensdagen. Og da er jeg veldig spent på hva dere svarer nå, om dere går for... sjokolade eller energidrikk, for det er så viktig at dere får i dere ordentlig, ordentlig mat, karbohydrater, variert kost, og for da er kroppen mye mer rustet til å, både hjernen er liksom, den trenger en ordentlig energi for å jobbe ordentlig, og hvis du drikker, eller hvis du bare spiser sjokolade og energidrikk, cola og sånne ting, så går energien veldig fort opp, blodsukkeret går veldig fort opp, og så går det veldig fort ned igjen. Og det er ikke særlig gunstig med tanke på en eksamen. Så det er viktig å spise godt, planlegge liksom at du, foreldre, ta gjerne og serve ungdommene deres, lag gode måltid, sånn at de er godt liksom, rustet til eksamen. Så jeg kan dere si til mamma og pappa at nå helt kan du lage god nista til meg når du har eksamen. Jeg fikk et spørsmål om det var ok å drikke cola før eksamen, for eksempel. Ja, altså det må være opp til hver enkelt, men jeg tenker det er viktig å spise god mat, god niste, så veldig bra ser jeg at det er den som fikk høyest skår. Og drikke, vann er jo det beste for kroppen å drikke, så tenk litt på det, at det er for at nå skal dere prestere godt, akkurat som en som idrettsutøver, altså det har noe å si da, nå er det gjerne på en måte dere skal ha en skikkelig sånn innspurt, så spis godt. Ja, det drikker vann, ja. Det er liksom, det hjelper både, det er bra for kroppen, også for det hjelper å huske og puste når du er stresset. Så det er veldig lurt. Ja.
Ja, så det var de spørsmålene vi hadde. Nå vet jeg ikke om, har du fått inn flere snapper? Kan du sjekke, ja, du kanskje også? De gjelder forskjellige, altså nå har vi jo noen generelle tips som er sånn som alle kan gjøre. Vi kan jo ikke gi konkrete tips i alle fag, men ellers er det dette her. En annen ting som er veldig viktig når dere skal ha eksamen, det er dette her med å lese oppgaver skikkelig. Og det er jo det lurt, altså tenkt igjennom en sånn strategi for hvordan du skal gå inn på eksamen. Vi snakket om dette med å begynne med de enkle oppgavene først, men en annen ting som er viktig å gjøre, det er at når du begynner å svare på eksamensoppgaver, så leser du gul ut viktige ord. Skal du drøfte? Skal du kommentere? Hva er det de vil at de skal gjøre? Med bakgrunn i, for eksempel. Altså, de bruker en del sånne ord, så det er viktig å passe på hva er det de spør om. Og så skriver du gjerne litt. Et tips da, det er at når du har suttet og skrevet en stund, kanskje en times tid, så går du tilbake oss igjen og sjekker underveis at svarer jeg fremdeles på det de spør om. Det er liksom lurt å ha det i bakhovet, at du jevnlig går tilbake og så passer på at du fremdeles svarer på oppgaver. For du kan jo bli litt sånn engasjert kanskje, og plutselig så glemmer du deg litt ut og har ikke helt fokus. Så. Her er en som spør meg, hvordan takler man stresset som kommer fra den konkurransen liksom innad i klassen? Det er jo at man kanskje presser hverandre og har høye forventninger til at nå skal vi få gode karakterer. Og det er lett å sammenligne seg med andre og tenke, åh, de andre gjør det mye bedre med, jeg får ikke det til. Og jeg tenker sånn, ikke bry deg så mye om hva karakterer andre får, eller hvordan andre gjør det, men tenk liksom, jeg skal gjøre mitt beste, og hvis jeg gjør mitt beste, så er det faktisk godt nok. Om det, uansett hva karakter du får, tenker, så er det så viktig at du bare gjør ditt beste, og at du er fornøyd med deg selv når du har gjort ditt beste. At det er du... ja, for det mer enn det kan ikke du gjøre, da. Og jeg tenker, går det? Det var en som visste... Det var også en som sendte meg snapp i sted at det, å fucke opp eksamen er ikke det samme som å fucke opp livet. Liksom. Det er, livet går videre uansett hvordan det går på eksamen. Og hvis det er krise og det går dårlig og du må ha en bedre karakter, så kan du bare ta den opp igjen senere. Det går an å ta det på ny. Ja, det går an. Sånn at det, så prøv å senke skuldrene litt og tenk, ok, nå skal jeg gjøre det så godt som jeg kan. Ikke bry meg om hva karakterer andre får, eller nå liksom fokuserer jeg på meg selv, og nå skal jeg prøve å vise det jeg har lært, og mer enn det kan ikke gjøre. Ja. Jeg fikk et spørsmål om en som lurte på hva det verste du kan gjøre på eksamen, eller det dummeste du kan gjøre på eksamen. Mitt svar på det vil kanskje være det å ikke prøve, rett og slett. Det tror jeg kanskje, ikke sant? Altså, jeg tenker at du må i alle fall prøve, og så prøver du ditt beste. Mm. Altså at du gir opp på forhånd og bare skriver navnet ditt og går, eller ikke dukker opp i det hele tatt. Mm. For du vet jo ikke på forhånd, altså at du vet jo ikke på forhånd hvordan det vil gå. Så jeg tenker at du prøver i alle fall, og tenker sånn at ok, jeg gjør mitt beste. Kanskje har du hatt en dårlig periode, kanskje har du en dårlig veke, men du kan i alle fall prøve, så lærer du av det, og så kan du tenke at ja, det går an til å ta det på ny, i tilfelle. Mm. Så. Det var også en lærer ved en av skolene som jeg jobber, og som han er veldig sånn, god i forhold til å forberede seg til muntlig eksamen, og han sa at jeg ser på det som et jobbintervju, at du klær litt ordentlig, oppfører litt ordentlig, at du kanskje dropper og tar snusen i leppet akkurat før du går inn, og tenker at, at du skal liksom, ja, være litt sånn, oppfører litt ordentlig da, når du går inn der, og så husk å bare puste, og det er det viktigste, puste og liksom prøve å holde fokus på, ikke fokusere for mye på alt du ikke kan eller ikke har lest, eller, men prøv å fokusere på det du kan, og tenke, ok, dette her er tema, nå skal jeg bare prøve å fokusere på det, og ikke alt det andre støyer rundt, som de sånne negative tankene som pop, da må du bare, ok, nå kommer de, der er de, og så lar du dem passere. Går vekk. Ja. Ja, for altså, blir du skikkelig stresset, så kan den få hjernteppet. Hva har det så skjedd i hjernen hvis den blir alt for stresset? Nei, det er på en måte akkurat det samme som skjer hvis du kommer i en situasjon der du får sånn flykt eller kjemperespons, at det er deler av hjernen som rett og slett kobler seg ut. Og da er liksom, det er kun det å puste som hjernen fokuserer på da. Så, og det å ha en liten ting å fikle på med hvis du kjenner at du er rolig, det er veldig bra. Det er jo mange som har sånne forskjellige fidgets som du kan fikle med og sånne ting. Det er faktisk veldig bra for hjernen. Blåse såpeboble eller drikke vann, og
gjør ting som du kjenner at det roer deg ned. Ta en liten time-out og bare sett deg ned og kjenn liksom at du puster gode, dype pust. Du kan puste i firkant, for eksempel. Det et veldig bra triks i forhold til å roe ned hjernen. Da teller du inn i det. Det ingen som ser at du puster i en firkant. Da teller du inn i det, sånn fire. 1, 2, 3, 4, inn. 1, 2, 3, 4, ut. 1, 2, 3, 4, inn. 1, 2, 3, 4, ut. Så bare... Det er et sånt veldig bra triks for å roe deg gjerne når du kjenner at du begynner å bli stresset. Mm. Jeg skulle kanskje hatt det en gang jeg skulle ha en sånn presentasjon i fransk. Ja. Jeg, ja. Da koblet jeg helt ut, det husker jeg. Men jeg overlevde det jo da. Jeg klarte ikke å lese notatene mine en gang. Alt ble liksom blurry. Men altså, det skjer, men du overlever. Det er kjipt akkurat der og da, men sånn går det. Var det noe som lurte på om jeg var god i norsk? Var du god i norsk? Ja, sånn midt på treet. Litt, ja. Ja, jeg likte godt norsk da. Jeg har studert journalistikk og forskjellige sånne ting, så jeg likte det godt, men av og til så bommer du litt og sånne ting da. Men, så det... Jeg kommer jo fra Sunnmøre fra Ålesund, så jeg skulle tro at jeg var veldig god i nynorsk og sånn, men jeg var ikke så glad i det egentlig. Ja, det er ikke det. Jo, vi hadde det, men... Siemål? Jeg var nok mest glad i bokmål da. Ja. Mm. Skal vi se om vi har fått noen flere spørsmål her. Det var noen som spurte om man kan snuse på eksamen. Det var det jeg sa. Kanskje ikke på muntlig i hvert fall. Så. Hvordan kan man ikke forsove seg til eksamen? Å, veldig bra spørsmål. Det er, søvn er faktisk utrolig viktig. Planlegg liksom at dere får lagt dere i tide nå i dagene før eksamen. Sånn at ikke sitt oppe og les hele natten før eksamen. Det er virkelig ikke å anbefale. Bare... Legg dere i rimelig tid om kvelden og få en god natts søvn. Stå opp tidlig. Det anbefaler jeg nå. Bare få inn den rutinen. For søvn og mat, det er så viktig for kroppen for å være liksom ordentlig godt forberedt til eksamen. Og så tenker jeg sånn, før du skal legge deg, så altså, passe på at du ikke drikker, altså hvis du sitter og leser utover kvelden, så ikke sitter og pøs på med kaffe eller cola eller energidrikker. Mm. Sånne ting. For det, ja. Da er det vanskelig å sovne. Også det er vanskelig å sovne. Lyset fra skjermen når du ligger på skjerm, det er sånn kunstig lys som også vekker hjernen, så prøv å legge vekk skjerm noen timer, før, i hvert fall en times tid før du skal legge, og gjør noe helt annet. Det er noen som har spurt om litt sånn konkrete tips, som for eksempel, hvordan skriver du en god diktanalyse? Det er jo litt vanskelig å gå gjennom det her nå, men det som man har, det er at man har litt forskjellige ting inne på ndla.no, som alle kan gå inn og så se på. Og her er det, vi har en side som er med hjelp til eksamen. Her ligger det forskjellige videoer og sånne ting rundt det. Og så finnes det også inne på, hvis du skal ha norsk, for eksempel, så kan du gå inn på norsk VG2 her. Og her står det en del forskjellige sånn, altså konkrete tips der du kan steg for steg fortelle hvordan du kan skrive for eksempel et godt langsvar. Og her har du, slik sammenligner du to dikt, det er gjerne noe som du gjør på eksamen. Så det er en som hadde en lapp opp til meg her nå med fake news. Kan jo hende at det kan være noe som, vi vet jo ikke hva som kommer på eksamen, men det er jo aktuelt. Så. Ja, det er jo sånn at du kan, hvis du ser på norsk side her, hvis du ser nederst til venstre, så ligger det en sånn egen meny som heter eksamen, og der har du litt sånn, det å skrive kortsvar og langsvar, og sammenlignes hovedikt. Så norsk er veldig viktig. Vi har også en læringstid om fake news. Den har ikke gjort klar, så den kommer etterpå. Men jeg har besøk av kollega Knut Inge, og han har et knakende godt tips til dere. For det er jo sånn at det er lov med hjelpemidler på eksamen. Og for første gang så vil det på mange skoler og i mange fylker være lov til å bruke NDLA på eksamen. For NDLA har slått av all kommunikasjon på ndla.no-sidene. Så de er lov å bruke. Utfordringen er at vi vet at i noen fylker så har de noen brandmurer og noen systemer, så det er dessverre ikke likt for alle. Men noen steder får de tilgang til NDLA. Men du har med noe som alle har tilgang til. Ja, jeg har det. Et hjelpemiddel i forkant av en sånn eksamen vil jo kunne være å sette seg godt inn i en sånn type ordliste. Hvordan funker en ordliste? Det kan alle ha med seg. Jeg må bare også nevne til de som skal opp i engelsk, at det nederst på engelsksidene på NDLA, der ligger det en kjempestor tospråklig dictionary. Så nederst på alle sider på
på engelsk sider da, på MDLA, så, så får du altså tilgang til en kjempestor dictionary. Den kommer opp på, på skjermen her nå. Ja, og siden vi har helsesøster her, så kan vi jo søke på nurse. Ja, det kan vi gjøre, ja. Jeg dukker ikke opp noe sånn naughty nurse-bilde nå. Her du veldig tørre. Nei, jeg tørre, går veldig bra. Jo, ja. Ja, altså det en veldig grundig ordliste. Ja. De som ikke har tilgang til det, og som skal bruke andre ordlister og sånn, de har kanskje med seg en papirutgave. Og, og vi skal nå da kjøre en liten kahoot. Jeg har mekka ihop en liten en quiz. Og her har vi premier og greier. Jeg tror faktisk vi har noen laybags og, og noen sånne powerbanks til mobil og, og diverse, så, så her blir det premier, og det gjelder å være kjapp. Se på helsesister sin snap, der ser dere premiene. Veldig. Ja, kjempefine premier. Første, andre, tredje plass. Og den kahooten, eller quizen, kommer til å handle om forkortelser. Noen sånne generelle forkortelser, men også mye forkortelser brukt i, i ordbøker. Så, så gjør det klare. Jeg må jo ellers bare nevne dette her med, det kan være lurt å ha litt, hvis du litt nervøs på en eksamen, så går det an å bla litt i en bok, drikke litt vann, i det hele tatt, gjøre en del sånne ting, for liksom å roe nervene, sånn som helsesista også var inne på her i stål. Det som problemet med ordbøkene er jo at vi ofte ikke bruker dem så, kanskje så grundig, vi tar oss aldri tid til å lese de første sidene om hvordan de brukes og hva forkortelser betyr og sånn. Gjør det før eksamen, for på eksamen så har du så mye annet å tenke på. Så ta dette her også som en liten oppfordring om å gjøre deg kjent med ordboka, som jo et kjempegodt hjelpemiddel på og nå, eksamensdag. Kan vi jo se da om du trenger å lese disse sidene, for ja. Nå skal du bli testet litt i nettopp forkortelser og ordbøker. Husk på nå at de forkortelsene og de oppgavene du får her nå, det relatert til ordbok og vanlige sånne forkortelser. Så du får ikke sånne alle nye sånne fancy forkortelser som florerer på internett og sånn. Dette her trauste, gode forkortelser. Så det bare å tenke helt, helt konkret og nøkternt. Det ikke YOLO vi skal på nå? Nei, vi har vel en som har litt engelsk i seg her, men ellers er det trauste, gode saker dette her. Ja. Da kan dere gå inn på kahoot.it og skrive 159. 3767 og logge der inn. Og her ser vi at Nord-Østerdalen videregående, de er med, altså de vant påskekahuten. Vi kan sende en gratulasjon til de. Jeg vet, ja, veldig bra. Jeg snakket med kontaktlæreren der. Da på om han er Tore, jeg har glemt det i hodet, men han er snart klar med pizzafest, Kuttinge. Ja, det er så gøy. Jo, det er så gøy. Jo, vi må ta en tur. Vi må ta en tur. Husk på nå, bonussekunder. Det gjelder å være kjapp, men ikke for kjapp. Og her ligger jo hele magien da, i å vinne her, eller ikke. Så mye heder og ære nå til de som er både kjappe og treffsikre. Ja. Og vi har møglestue inn og sjøvegene, det er jo masse... Ja, dette er bra. Det er bra. Ja. Og der var noen som skrev heia LGBT, og det er jo en forkortelse. Ja. Husker du, tar du den i hodet? Nei. Lesbian, gay... Ja. Bifil og trans. Trans, og ja. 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 Nei, jeg er ikke regnbueflagg, vi har grønt. Jeg var ikke helt med på det her nå på disse gruppelagene. Men det er jo mange skoler inne her. Så. Og Karasjokk VGS var inne, og det ja. Er vel... Ja, Nina og jeg vinner, har vi her. Den er jo... Det er bra. Det er litt av den holdningen vi vil ha nå før eksamen. Ja, dette her er bra. Dette her er en mulighet. Her kan vi vise oss fram. Så ja, litt sånn pippi. Check. Dette har jeg kanskje ikke gjort før, men det går veldig bra. Ta på deg Bergensbunaden og gønn på. Karasjokk er inne, ja. Det var kreative navn her. Men Karasjokk, det er vel faktisk... Det, for videregående skoler er jo som regel fylkeskommunale, men det lurer faktisk på med statlig. Den kan dere skrive i feeden vår på Facebook, hvis dere vet om Karasjokk, om den er statlig eller... Det popper inn grupper her. Så fort de er inne, så skal vi starte opp her. Det blir 10 spørsmål med 4 alternativer for hvert spørsmål. Og ja, som sagt, det er vanlige forkortelser, gjerne da brukt i ordbøker. Da tror jeg vi går i gang.
Vi har tid til leste eksamen. Vi runder nå 90 grupper, så dette her er veldig, veldig bra. Da er vi klare. Er du sjefen over ordlister og forkortelser? Og da er det sånn dere har 30 sekunder å svare på, selv om det står 60, men det er rett og slett bare litt med synken og tiden vår her. Hva betyr PL som forklaring på et ord i en ordbok? PL. Er det plausibel? Plus? Plebeier? Eller plural? Pluralis? Nå kommer svaret inn her. Kan du dette her? Du er litt usikker nå, sier jeg. Du står litt ustøtt, liksom. Men jeg synes ikke det plausibelt at det plausibel. Nei, men kan vi si det sånn? Kanskje det en pluss om det en plebeier som plausibel? Nei, vi får se. Vi får se. Time will show. Time will show. Det blir spennende å se hvem som kommer til å lede nå. Det er mulig at det kanskje dukker opp en eller annen sånn, robot på de første 2-3 spørsmålene, men etter hvert så vil... Vil menneskegruppene vinne her? Humanity always wins. Ja. Skal vi se? Og da får vi se det riktige svaret, Knut Inge. Skal jeg si det? Ja, jeg synes det. Ja, det står for plural, eller pluralis, som da er, betyr flertall. Ja. Det er vel et gresk ord for flertall, og her er det da bolsjevikene som leder. Ja, de, det strålende. De var jo kanskje ikke de mest demokratiske og flertalls... Det er artige, de var mer sånn entall, var ikke det? Det artige her nå er jo at bolsjevikene er jo da egentlig de som har flertall. Det betyr de som har flertall. Så dette er jo litt artig at akkurat de vant nå på da pluralis. Vi går videre. Hva betyr forkortelsen IHT? IHT. Er det i henhold til? Er det i hovedsak tilgjengelig? Eller er det i historisk tid, eller i humanistisk tradisjon? Eller i helle lyst, da, så de sier på skolen. Ja, det dropper vi, det alternativet. Og da er vi i gang. Team Talk er over, og det drysser inn med svar her. Ja? Ja, dere får bare 30 sekunder, selv om klokka viser 60, men jeg har lett litt med hvordan det er satt opp for at det skal gå teknisk. Men dere kan ikke bruke liksom veldig mange sekunder heller, fordi da vil dere ikke vinne her. Dere må også være raske, egentlig. Ja. Nei, altså i historisk tid, det kan jeg holde sekunder. Her, her må vi inn i nåtid. Det er presens. Ja. Og riktig svar er i henhold til, i hvert fall i henhold til Kahoot, så var det det. Jeg ser at kanskje det spørsmålet var litt lett. Men bolsjevikene, de ruler ennå, selv om de ikke ruler i Russland lenger. Ja, og vi kan jo si at i november så er det 100 år siden russisk revolusjon, faktisk. 2100 poeng. Og så har vi Henry og Ramona, bare noen få tideler bak. Så her er det bare snakk om å være litt rask på labben, altså. Og hva betyr forkortelsen PREP om et oppslagsord i en ordbok? Ja, betyr det at det er kanskje preppet? At det er en preposisjon, eller at det er et preparat, altså medisinsk bruk, eller at det er prepopulert. Det er mange gode ord her, synes du ikke det? Jo, altså dette er jo, jeg tenker jo av og til så ser jeg sånn snø og føreforhold i Hemsedal, så står liksom denne løypa, prep. Ja, en preppet preposisjon. Rett ned. Og da trenger du noe preparat etterpå, sannsynligvis har du kanskje gått på et benbrudd. Ja. Heldigvis er et av disse riktig. Et av de er riktig, ja. Og jeg er redd denne her også er kanskje ikke av de vanskeligste. Det kommer vanskeligere også etter hvert. 88% igjen. Det var ingen som gikk på preparat. Det, ja, ok. Veldig bra. Ja, bolsjevikene er still going strong. Men se så jevnt det er. Altså fra første til femteplass her, så er det bare, egentlig bare et lite tidel. Kanskje ikke det engang. Fantastisk. Der, hva betyr GR som forkortelse i ei ordbok? Grr, grr. Det betyr, det kan være dyrelyd. Ja. At man er sint, et sint uttrykk. Eller det kan bety gradvis, grunnbetydning, grundig, eller gresk. Ja. Jeg leser jo mye pondus. Ja. Der har du en karaktersette jokke, og der er det mye grr av og til. Ja, det er, sånn, ja. Sent om natten. Ja. Før kebab. Mm. Her kommer svaret inn, altså det... Jeg synes det er godt gjort å holde på så lenge med forkortelser. Det er egentlig godt at vi har en såpass lang quiz om forkortelser.
Så nå, og det er altså til sammen 10 spørsmål, så det er fortsatt muligheter her. Ja, vi skal ikke forkorte noe som helst på antall spørsmål. Nå blir det spennende å se hvem som leder. Grr, det betyr vel sånn. Er det lov å si grr i forhold til eksamen? At man kan si grr og gi litt sånn uttrykk for følelser? Er det lov? Det er viktig å gi uttrykk for følelsene. Mm. Ikke veldig høyt. Ikke høyt inn i lokalet. Kanskje når man mest man blir trukket opp, og så kan man si, ok, jeg skal takle dette. Og så kommer vi videre, ja. Først litt grr, og så dette skal jeg klare. Men jeg vil jo si at sånne ordbøker, det er ikke fullt av følelser der, altså. Nå? Yes. Jeg jobbet her i stad med ordboka, og jeg hadde masse følelser i kroppen. Og her er det noen som sliter litt, sant? Det betyr altså gresk. Det betyr gresk, ja. Så her fikk vi endelig, nei, ikke endelig, bolsjevikene, det er fint å ha de der, men nå fikk vi litt sånn veksling i toppen her, og jeg er leder foran Møglestu, Karasjokk, Løk og Møgle. Og ja. Der, hva betyr forkortelsen UTT? Ja. Når det står ved siden av et oppslagsord i ei ok. Ja. Er det uttrekkbar? Ja. Uttrykkelig, uttale eller uttømmende? Uttømmende. En uttømmende forklaring, ja. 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 Det er jo... Det var en time med meg. Ganske uttømmende. Ja. Vi får holde oss... Jeg hadde først å være litt imot energidrikk, men det er klart etter en hel time med UTT. Så kan du ha litt uttømmende aktivitet av drikker, helsedrikker, ja. Det kan du. Nei, uttrekkbar tror jeg kanskje kommer til å falle dårligst ut her. Jeg skal våge meg på den påstanden. Det hadde... Sier du det uttrykkelig? Ja, det sier jeg uttrykkelig. Nei, vi kommer nå, og så får vi se hva som er svaret her. Og det er da uttale. Ja. Så det står jo gjerne ved siden av sånne ord som service og champagne og restaurant og sånn, så kan det stå en sånn fonetisk, altså hvordan uttaler du dette ordet. Ja. Jeg er leder ennå, men det er så jevnt at det er nesten bare... Ja, vi får si det er nesten det er i praksis helt likt nå, mellom 5 lag. Hva betyr forkortelsen H-O-H, eller H-O-H? Ja, vi skal ikke gi dem for mye hint her heller. Er det hals over hodet, holdes over hodet, høyde over havet, eller helst over helga? Her er det fritt valg. Helst over helga, det synes jeg var nydelig. Ja, det er sånn du sier hvis du får en jobb sent på fredag ettermiddag, så sier du ho. Kan jeg ta en ho? Ho, ho. Ja. Vi har jo... Det er sånn nissen, sånn ho, ho. Så mens dere tenker og grubler spørsmål, så har vi noen premier, blant annet så har vi noen sånne powerbanks. Ja, det blir uskarpt der. Som dere kan bruke nødlader til mobilen, og så har vi en laybag. Som du kan fylle med luft. Og ha med på stranda. Life is a beach, som de sier. Det er jo helt topp. Ja. Jeg vet ikke om dere fikk se helsesista prøve å blåse den opp her i sted. Det kan gjøres veldig aktivt, og så kan det gjøres litt rolig. Og beste resultat får man når man gjør det litt rolig. Men se her, Knut Inge. Folk har... Høyde over havet, det har man full kontroll på. Ja, det er jo fantastisk. Veldig bra. Og nå er det Møglestu. Oi. En liten applaus for Møglestu. Karasjokk, Møglestua, og jeg er nå tett i hæl. Hva betyr forkortelsen VS? Ja, VS. Ja. Er det V simulering versus venstre side, eller vil si? Ja, det får vi se. Det er jo bare å velge. VS. Okay. Da kan dere få se. Stukker med. Ja, der ser vi laybaggen. Snart skal Vibeke vise fram premien i bruk. Men, imens må prøve vi også å finne ut hva forkortelsen VS står for. Og nå har vi snart full pott på svarsiden. Nå har snart alle svart. VS, litt kjekt ord. Og nå skal vi se hva det da betyr som forkortelse. Og det er da versus. Ja. Altså i... Og det er et latinsk ord? Ja. For, som betyr? Ja, mot, eller i motsetning til, altså. Eller. Du setter to ting opp mot hverandre, altså mandag versus onsdag, ja. Cassius Clay mot... Ja, versus, ja. Mm.
Og så videre. Møglus, du leder ennå. Ja. Nå skal vi få se en liten demo av hvordan denne laybaggen kan blåses opp enkelt. Wow! Der da. Sånn gjør dere. Kom igjen nå. Veldig god aktivitet. Derfor jeg fikk sånne gode svettringer i armene. Gå på snappen, men altså, så. Ja, det gå inn på helsesista snapp, så ser dere... Det jo rene gudtimen. Ja. Nå kommer vi til den enkleste oppgaven. Dette en veldig kort forkortelse. Hva betyr M som beskrivelse av et ord i en norsk ordliste? Betyr det magisk, mytisk opphav, mangelfullt eller maskulin? Hanskjønn. Maskulin. Det jo kanskje et litt gammeldags begrep, men ja. M i en ordliste. Her, Og det jo det, da har jeg lyst til å spørre helst, er det lov å spise M på eksamen? En liten... Ja. En liten M. Der har du... Det er jo nesten et kinder, jeg vet du. Det er jo sjokolade. Det er sånn god sånn hinne utenpå, så er det litt myk sjokolade, og så er det... Det er lov å kose seg, og det er lov å ha en litt belønning også når man jobber hardt i forhold til en eksamen. Viktig å belønne seg selv etterpå, så planlegg noe hyggelig og gjør etter eksamen, sånn at det du tenker sånn, yes, nå har jeg gjort mitt beste, nå skal jeg kose meg og... Ja, gjør noe bra for deg selv eller sammen med noen du er glad i, altså. Mm. Det er riktig. Ha noe å glede seg til. Det står der for maskulin. Ja. Maskulin, ikke maskulin. Og N er da for nøytrum, intet kjønn, og F for femininum, eller hundkjønn da. Men det går jo an å være hundkjønn og maskulin. Ja, nå tror jeg vi går videre, Jone. Eller er det ordet vi... Eller hundkjønn og feminin? Ja da, det går veldig bra. Vi skal ikke inn der. Hva betyr EG som forkortelse? Betyr det egennavn, egnet, egalitært eller egentlig? Ja. Det vet jeg egentlig ikke. Nei, den er ikke så lett den der, altså. Den er ikke det. Helsesista, tok du den? Jeg? Du må komme inn i kamera her, så... Tar du den? Nå er vi nesten fulltallig på svarsiden her, så... Har du en favoritt? Det er lov å... Egentlig ikke. Egentlig ikke? Nei, det var vel en litt finurlig måte å kanskje å foreslå et svar... Men den er ikke lett, den her. Den er ikke det. Det står for egentlig. Og det handler da om ordets egentlige betydning. Opprinnelige betydning. Ja, Karasjok. Taper, leder. Kjempebra. Supert. Møglestue, tett på. Møgle og Møglestua. Ja, det er mye Møglestua her nå. Det er en fantastisk gjeng der. Hva betyr forkortelsen? FYI. Er det for your information, follow your interest, friends you invite, eller? Fried your invite. Det var ikke noe hyggelig. I fried your invite. Nei. Stay ikke bra. Det her er det nærmeste vi kommer med moderne forkortelser i quizen her. Men vi går mot slutten. Det er bare noen få oppgaver igjen. Siste spørsmål. Og det er jo sånn at vi må jo komme i kontakt med de som vinner. Så det er veldig fint at de som vinner tar en liten screenshot av at de har vunnet. Og så kontakter oss på Snap eller Face. Ja. Så skal vi ordne med premier og sånn etter hvert. Det blir spennende å se. Før vi deler ut nå, så må vi finne ut hvem vi skal dele ut til. Hvem vinner? For your information. Den var det mange som tok. Da gjelder det å ha tatt den kjapt. Yes. Får vi se. Da kan vi avsløre den store, store vinneren av eksamenforberedelseskahuten. Ordbok. Og det er Karasjok, følt av Møglestu. Gratulerer. Fantastisk. Karasjok, ta et skjermskudd. Og Møglestu du, og begge møglene, vi skal møgle begge to. Så skal vi ordne med en laybag, og... Skal vi få en premie... Powerbank. Sjefen for alle de gode premiene her. Powerbanks, ja, det er Vibeke, queen of giveaways.
Yes. Da skal vi... Gratulerer. Ja, det er fantastisk bra. Før vi gir oss, så skal vi ta, har vi en liten sånn videohilsen, faktisk, som vi skal vise. Og i tillegg så får vi kanskje den siste sånn questions and answers. Ja, vi har fått inn litt forskjellige spørsmål underveis, som de som vil kan bli med oss og høre på det også, hvis de vil. At du tar med en liten runde der med kjører litt flere tips og svarer på litt forskjellige spørsmål. Vi har også fått inn litt tips fra elever som vi kanskje kan dele videre. Så hvis dere har lyst til å være med og høre litt mer, bare ta en sånn eksamensdrøs, så blir det litt videre. Og jeg var i Trondheim forrige uke sammen med deg, Vibeke. Mm-hmm. Vi stod på stand på noe sett Enkel, som er en messe om teknologi og utdanning, mm-hmm. På NTNU. Det var veldig kjekt, og det er jo det som er rart, at når du er i Trondheim, da møter du trøndere. Det er veldig supplies. Så nå får vi en liten eksamenshilsen fra en trønder. Kjære alle elever i videregående, som leder i utdanningskomiteen, vet jeg at våren er en hektisk tid. Samtidig som det begynner å bli sol og varmt i været, så er det forberedelser til eksamen. Kanskje noen til og med har vært gjennom en russefering. Jeg vil ønske alle lykke til med det arbeidet som står foran dere. Det er veldig viktige dager for fremtiden deres, og håper det går riktig bra med dere alle sammen. Lykke til! Yes. Jeg synes det var så fint den som helt på slutten der. Jeg håper det går riktig bra med dere alle sammen, og det gjør vi også. Vi håper det går kjempebra med dere. Vi heier på dere. Absolutt. Og husk at dere er gode nok, akkurat som dere er, og at hvordan det går for dere på eksamen, definerer ikke hvordan dere er som menneske. Det er viktig. Det er det viktigste, faktisk. Så det er, ja. En eksamen er en eksamen. Dere har resten av livet til å vise hva dere kan, så det er viktig å huske på. Ja. Men så vi fikk inn noen andre spørsmål også. Tenkte jeg skulle ta litt ifra... Det er en fra Notodden, som har sendt inn både litt tips, men hun sendte også inn et spørsmål der hun sier liksom at en del av eleverne bruker masse plass på å referere fra tekstvedlegg i stedet for å kommentere deg. Og hun lurer litt på hvordan kan du unngå det. Og som lærer så tenker jeg også, altså, når jeg leser en besvarelse fra en elev, så har jeg lyst til å høre hva du synes. Altså, det er det viktigste. Jeg har ikke lyst til å ha masse lange definisjoner som dere har tatt inn, og altså, at det må være kanskje mest av der du selv kan kommentere og komme med dine egne sammenligninger og sånne ting. Så pass på at du har nok plass til det. Helt hvordan du kan unngå det. Det blir vel også å tenke igjennom det underveis. At du passer på at det ikke er for mye, at du hele tiden sier at den skriver sånn og sånn, og den skriver sånn og sånn. At du hele veien har plass til at du har din egen stemme. Da. Så tenk at du tenker at din egen stemme skal komme igjennom. Og det er viktig. Og apropos egen stemme, så har jeg også et annet tips fra en av mine norsklærerkollegaer. Og hun synes også det er viktig å bruke din egen stemme. For noen ganger så skal du prøve å kanskje bruke veldig sånn fine ord og uttrykk på eksamen, for det er jo eksamen, og du har lyst at det skal høres flott ut. Men hvis ikke du kjenner disse ordene veldig godt, så er det kanskje ikke alltid like lurt. Altså, pass på at du forstår de ordene du bruker, for det skinner gjerne gjennom hvis at du prøver å late sånn da. Så da er det kanskje bedre å skrive med dine egne ord og forklare det på din egen måte, enn å prøve å bruke ord som du kanskje ikke helt forstår. Det er jo tips. Ja. Jeg tenker sånn i forhold til nå når du skal forberede deg til eksamen, så er det et triks det kan være å sette på stoppeklokka på mobilen. Sett for eksempel på planlegg litt, ok, nå skal jeg lese i 2-3 timer. Sette av tid til det, og så kan du sette alarm på 20 minutter, for det, etter 20 minutter så begynner hjernen å falle litt, konsentrasjonen begynner å falle litt ut. Da kan du ta deg en pause på 2-3 minutter og gjøre noe, liksom, gjør noe annet, gå på do og gjør et eller annet helt annet, og så kan du sette alarmen på 20 minutter igjen, og så etter 20 minutter så tar du deg litt lengre pause, kanskje 10 minutter kvarter. Noen har sendt inn tips at de går seg kanskje en tur. Det kan være veldig lurt, da får du frisk luft samtidig som du får beveg deg litt, og så er det også en veldig god måte å bare gå og tenke litt på det du har lest, og så det kan være et godt tips. Eller bare gjør noe helt annet, og så kan du
så kan du begynne på igjen. Sånn at ta det litt pause innimellom. Absolutt. Og sette av en spesiell tid til å studere, og så sørg for å få nok søvn, det er viktig. Ikke sitte opp og lese hele natta. Det tror jeg også er lurt. Det er greit å være utkvilt. Men jeg vet ikke, hvis du er stresset, så er det kanskje litt vanskelig å sove med en gang. Men prøv å gjøre litt yoga, kanskje. Ja, det finnes også sånne apper som du kan laste ned på mobilen. Sånne mindfulness eller sånn headspace eller et eller annet som kan få deg til å bare fokusere på pusten og roe helt ned og kjenne etter i kroppen og sånne ting. Sånn at du ikke tenker på, ikke bare fokuserer på det stresset som du føler, men også... Ja. Så legg gjerne av litt tid, og så gjør jeg noe helt annet før du skal legge deg, sånn at du får tømme hovedet og tenke på... Chille med noe som du liker, og se en... En episode på en god serie, eller... Ja. Et eller annet sånt. Skravle med noen i telefonen, og... Ja, litt sånne ting. Og så støtt hverandre, da. Det er litt sånn viktig. For dere er jo gjerne flere som skal opp til eksamen, så støtt hverandre. Jeg pleide å sitte i telefonen med venninnene mine før eksamen, og prøver og sånne ting, og snakke gjennom masse av det. Så da både får du liksom stort sett roer hverandre ned, ikke alltid, men du får i hvert fall gå gjennom ting og prate, og ja, det hjelper å ha noen andre som du er liksom i samme situasjon da. Felles skjebne, felles trøst, så er det ikke sant det heter. Hei på hverandre. Det var også noen som spurte, er det lov å snuse på eksamen? Og da kan jeg bare si at det er faktisk ikke lov å snuse på skoler i Norge i det hele tatt. Nei. Så dessverre, det er ikke lov, så det må man, hvis man velger å gjøre det, så må man gjøre det utenfor skolen og utenfor skoletiden. Ja, ikke røyke, ikke snus. Nei. Så, ja. Er det andre tips jeg kan se om vi har fått til her? Ja. Mens dere går gjennom, så tenkte jeg bare skulle vise denne her, jeg lovte jo å komme tilbake igjen til en sånn læringstid vi har om fake news. Den kan være lurt å se, for både i norsk og samfunnsfag, og det er aldri andre fag, så kan det være en sånn aktuell problemstilling. Den finner dere i mediefaget på Endela, medieuttrykk og mediesamfunnet. Så er det rett og slett en læringstid om fake news. Den ligger under medieuttrykk i samfunnet og falske nyheter. Så der går det rett og slett an å gå gjennom den læringstiden, og lære litt om på en måte både kildekritikk, Og litt sånn kjennetegn. Og om faktisk, er dette noe nytt? Er fake news nytt? Det er helt nytt. Ja. Ja, nei, det kanskje ikke. Nei, kanskje ikke er det. Ja. Vi kan se noen historiske eksempler på fake news. Men gå gjerne gjennom litt av fagstoff her. Det kan være aktuelt i flere fag. Så det var liksom et lite tips helt på slutten. Og Vibeke har også vært veldig flink å lage en egen spilleliste på YouTube-kanalen vår. Ja, skal jeg suse inn på den? Det er mange som skriver at de bruker musikk til å roe seg ned eller forberede seg til eksamen. Musikk har en veldig god... Det er veldig lurt. I spillelisten min så har jeg funnet noen sånne jeg har lagt til videoer. Det er ikke våre egne, men jeg har lagt til videoer som går på litt sånn klassisk musikk. Så skal jeg bare påvirke hjernebølgene, tror jeg, faktisk. Ja, også. Som går litt på hjertefrekvensen, så det er faktisk beroligende å høre på sånn musikk. Eller så gjør du det som funker for deg. Ja, det er liksom litt det. Så finn noe som gir deg en sånn... Good vibes. Ja. Hvis dere ser på YouTube her nå, så går dere inn på NLA, så finner dere kanalen vår, sånn ser den ut. Med to pene unge mennesker som sitter på Vennesla Kino og ser litt. Men det kan være hvor som helst. Og her ligger det spillelister for fagene, og det ser også, det ligger en spillelister som heter Eksamen, tips og hjelp. Det verste med skriftlig eksamen er... Vi skal ikke spille denne nå, men her kan dere gå inn og få en del gode tips. Både om hjelp til skriftlig, praktisk og puntlig, men også i forhold til presentasjoner og kildekritikk og eksamen i matematikk S2 og R2 har vi hatt sendinger om før. Så bruk YouTube. Det var noen som spurte meg om hvordan man kler seg til eksamen, eller på eksamen. Har du noen tips der? Altså skriftlig eksamen, så er det jo, da skal det på en måte ikke vurderes presentasjonsmessig, så vil jeg gå til noe som var behagelig. Ja, behagelige sko og behagelige klær, og så er det chill. Sant? Og gjerne sånn at du kan ha, det er jo ofte veldig varmt faktisk på eksamen. Jeg vil ha merkelig rundt, så er det liksom, alltid fint vær på eksamen. Man får jo ofte sånne svatteringer, sånn som det her. Ja. Man er litt stresset ute på live-standing og sånn. Ja. Nei, men gå i noe som er komfortabelt, men mens på muntlig eksamen, det er ikke kino pent, kan man si det.
Kanskje ikke sånn superkløft og... Nei, altså, sånn... vise for mye hud og sånn er ikke noe... Sånn, Nei, du må tenke at fokuset til sensoren må være på det du sier, og ikke det du... Det sånn som da jeg har vært på TV og sånn, så sminker de alltid vekk kvisene mine, og de sier, åh, nå har jeg akkurat fått den fine kvisen her, og så skal de sminke vekk. Og det sånn... Det, og så sier de, så her nå sminker damene sånn, ja, men det er for at jeg... Eller så ser de bare på den kvisen der, og de som ser på skal fokusere på det som kommer ut av munnen, vet du. Så tenk på det til eksamen også, at det fokuset skal være på det du sier faktisk, og ikke hvordan du ser ut, eller ja, hva du har på det. Jeg har vært heldig å ha vært både sensor og eksaminator på mange muntlige eksamener, og det kan jeg si at vi som er lærere der, vi ønsker å hjelpe deg til å klare det best mulig. Og det må liksom være, husk det da, vi er her for å hjelpe, eksamen skal... Da skal du gjøre det best mulig. Ja, det er veldig sant. Og hvis vi ser at du er veldig nervøs, og han sliter litt med pusten, så ta deg tid, altså det går helt greit. Ta deg tid, pust. Si liksom, åh, jeg trenger en slurk vann. Altså. Ja, sant? Fordi at vi... Ta deg sånn, går god pust. Ja. Og så husk at vi har jo vært der med også, sant? Altså, vi har også stått på skolebenken, vi har også stått der og vært skikkelig stresset foran muntlig eksamen eller skriftlig eksamen, så vi vet litt hvordan det er. Så, ja. Da tror jeg vi må gi oss. Takk for oss. Vi kommer til å lenke noen av de ressursene vi har vist. Kan jeg lenke i Facebook-feeden, sånn at dere har de. Jeg vil si tusen takk til deg, Tale. Og takk for at jeg fikk lov å komme her. Det er så kjekt. Og takk for at dere har satt på det. Vi ønsker dere virkelig lykke til av hele vårt hjerte. Ja, vi håper at noen ting har vært nyttig, og at å sende oss inn spørsmål etterpå, så skal vi prøve å svare og hjelpe dere så godt vi kan. Kjempebra. Knut Inge, må vi si ha det til. Tusen takk for ordbok og god quiz, Knut Inge. Jeg vil gjerne også få sagt til de som var med nå, at det følger med til høsten, når det er nye klasser, nye skoler. Da kommer vi til å kjøre en live-sending igjen, hvor vi jobber med dette her med å bygge team, skape god klassemiljø, konkurrere sammen. Så følg med igjen da. Ved skolestart, da kommer det et nytt kjempekult dere som har suttet sammen i klassene. Vi har fått noen at det er noen som har vært på hatt storskjermen i klasserommet, men det er så kult. Kjempegult. Alltid kjekt å komme på storskjerm. Og så er det jo bare å sende spørsmål, skal vi prøve så godt vi kan. Og så vil jeg også si tusen takk til Sigurd Ringstad. Han er sånn hemmelig her borte i koken. Han er happy campers. Der har han, vet du. Han er kongen av livesending og hjelper oss med for alt å svive, og hadde ikke vært for han, så skulle vi slitt. Ja. Takk, Sigurd. Du har vært kjempeflinke. Tusen takk. Takk for nå. Ha det bra. Lykke til på eksamen. Lykke til.